Hei, og velkommen til byen Dinan. Den ligger i Bretagne i Frankrike, og er holdt for å være en av de vakreste byene i hele Frankrike. Nå skal vi rusle litt rundt i denne byen her for å se på gamle murer, bygninger, kirker, slott. Og så kanskje det går an å sette seg ned en plass og se på det franske folkelivet også. Når vi ankom Dinan, så valgte vi å kjøre gjennom sentrum for å komme til den kommunale campingplassen. Her var det mye enveiskjørte gater som det ofte er i gamle byer som opprinnelig var bygd for hest og vogn. Men med god hjelp av GPS-en fant vi frem etter hvert. Vi var såpass tidlig ute på ettermiddagen at det ikke var noe problem for oss å få plass, men campingen fyltes opp i løpet av kvelden. Festningen Le Château de Dinan var det første som møtte oss på vei inn til det historiske senteret av byen. Den kan dateres nesten 1000 år tilbake i tid. Er du litt over middels interessert i bindingsverkshus, så har du kommet til den rette plassen. For her skal det visstnok finnes over 130 slike bygninger. Mange av dem er flere 100 år gamle. Viadukten går over elva La Rance. Nedenfor der ser vi den gamle havna, som i dag stort sett benyttes til fritids- og turistbåter. The road again. Da er vi på vei til Le Mans. Og ja da, vi skal til racerbanen. Velkommen til racerbanen i Le Mans. Her er det omtrent ikke ørens lyd å få, altså. Men vi står nå her nå. ...24-timersløpet i Le Mans er kanskje verdens mest kjente og prestisjefylte billøp. Her er det om å gjøre å kjøre flest runder på 24 timer. Hver bil eller motorsykkel har 3 sjåfører. Banen er godt og vel 13 km lang, og hvert år så kommer det over 300 000 tilskuere til løpet. Når vi var der, så ble det arrangert treningsrunder for en del motorsyklister. Det er også et museum i tilknytning til racerbanen. Her fortelles historien fra den ble åpnet i 1923 og til i dag. Man bør møte flere nobiliteter som har deltatt i løpet med en gang man kommer inn. Deretter finner man flust av gule og røde racerbiler som står utstilt. Er du en motornørd, så er det ikke noe problem å bruke en hel dag her. Vi begrenset oss litt og dro etter hvert videre, for nå skal vi til byen Troyes. Don't you wanna be free when you stand
fant vi oss en bobilplass med store oppstillingsplasser og en hyggelig campingvert som ikke kunne litt kløyva ord engelsk. Men han var en racer på Google Translate. Det var ca. 2 kilometer å gå inn til sentrum av byen som har gått over 60 000 innbyggere. Den har eksistert siden romertida. Her finner vi blant annet en gamleby som har trange og krokete gater med mange flotte byggverk. Den 800 år gamle katedralen Saint-Pierre-et-Saint-Paul er også verdt et besøk. Her finner man en av de mest fantastiske samlingene av glassmalerier i hele Frankrike. Vi hadde 3 overnattinger i Troyes før vi bestemte oss for å dra videre. Vi fortsetter videre østover og skal nå til byen Metz, som ligger i regionen Grand Est. Når vi kom til Metz, forsøkte vi å finne frem til den kommunale campingplassen ved hjelp av GPS-en, men det var nyttesløst. Følg skiltene og ikke bruk GPS eller Google Maps, var tipset vi fikk på flere forum. Når vi gjorde det, så fant vi endelig frem til campingen. Hei, da har vi kommet til Metz, en fransk by som ligger like ved grensa til Luxemburg og Tyskland. Byen har 120 000 innbyggere, og den blir kalt for den grønne by. Og det er på grunn av alle parkanlegg og åpne plasser som er i byen her. Byen har jo historie 3000 år tilbake i tid, og her finner man mange kirker, katedraler og et vel så berømt teater- og operahus. Bak meg her nå så ser du elva Mosel, som også renner gjennom byen. Det er ikke så langt til Trier i Tyskland, hvor Moseldalen starter. Vi snakker kanskje om en 10-15 mil eller noe sånt. Foran opera- og teaterbygninga finner vi Place de la Comédie. Her finner vi Kjærlighetens hage, en liten oase, hvor man kan rusle rundt og kjenne på duftene fra plantene. Vi var jo i Saint-Pierre-et-Saint-Paul i Troyes og ble imponert over alle glassmaleriene der. Her i katedralen i Metz er det enda mer spektakulært. Her finner man nemlig verdens største areal som er dekket av glassmalerier. Det har tatt flere 100 år å få malt det her. De fargerike vinduene er virkelig verdt et besøk.
hadde opprinnelig tenkt å kjøre via Luxemburg og indre strøk av Belgia og Nederland nordover. Men der var det meldt så dårlig vær at vi ombestemte oss og valgte å kjøre etter sola i stedet, og den fant vi i Colmar som ligger i Alsace-regionen i Frankrike. It's the middle of the night and the doorbell rings. I hear a voice on the speakerphone wanting to come in. I fight a battle with myself and lose. På veien til Colmar valgte vi å kjøre landeveien over fjellkjeden Le Vosges, i stedet for å kjøre motorveien via Strasbourg. Da fikk vi oppleve svingete veier og små franske landsbyer i skjønn forening. This time I fall. This time I fall for you. Region Alsace er kjent for produksjon av hvitvin helt siden middelalderen. På slettene som grenser mot Tyskland finner vi både tradisjonelle bondegårder og vingårder. Vi rakk kun å besøke Colmar på denne turen, men vi skal tilbake for å se resten av Alsace-regionen. But how long should it take to read a danger sign? Still here she stands in my doorway again. I hear myself say, come on in. And as the clothes fall on the floor, I can't resist her anymore. This time I fall. Colmar er fra 800-tallet og har nesten 70 000 innbyggere. Byen er kjent for sine fargerike hus og kanaler som minner litt om Venezia. Her kan man oppleve arkitektur fra forskjellige tidsepoker. Hvert smug åpenbarer seg med ulike arkitektoniske trender. Gamlebyen er ikke så stor, så her kan man godt rusle sakte rundt for å få med seg så mange detaljer som mulig på de mange forskjellige fasadene. Det er mange tyske bindingsverkshus her, men de har franske vinduslemmer. Det vitner om at byen har skiftet mellom å være tysk og fransk opp gjennom tiden. Vi tilbrakte en hel ettermiddag her, i byen som også regnes for å være hovedstaden for hvitvin i Alsace-regionen. I neste episode kjører vi hele Tyskland fra sør til nord, før vi starter på hjemturen gjennom Sverige. I Rindalen treffer vi på regnværet som var meldt. Men i Celle er det sol fra nesten skyfri himmel. Så heng med, så får du se hva som skjer.